lytter til Rekrutteringsrådet med Sverre Haugen og Ida Charlotte Fe. Podcasten hvor du lærer mer om rekrutteringsfaget. Produsert av rekrutteringsselskapet Meyer Haugen. Ida Charlotte Fe, velkommen til Rekrutteringsrådet. Tusen takk. Sammen med meg. Du skal jo nå være min medprogramleder. Og jeg har gledet meg så veldig til denne episoden, som er første episode med deg sammen med meg i studio. Takk, det har jeg også gjort, Sverre, og i dag vet jeg at vi skal snakke om et tema som jeg bare har så mye spørsmål rundt. Ja, og det er jo du som har dratt inn gjestene våre i dag også, for vi skal snakke om noe så, jeg vet ikke om vi skal kalle det luftig, eller hva vi skal kalle det, men spennende er det i hvert fall, altså bærekraftig rekruttering. Og da har vi diskutert litt, hva legger vi i det? Hva er ditt forhold til det, Ida? Bærekraftig rekruttering. Altså, det jeg tenker at man har så utrolig fokus på bærekraft sånn ellers, men bærekraft på mennesker, forretning og hvordan man bruker ressurser. Bare sånn hvordan man skal ta vare på kandidater, hvordan man skal inkludere alle inn i jobb og i prosesser. Hvordan skal man legge strategien rundt det for å finne ut hvordan man skal få til å ha bærekraftig rekruttering? Det er mye å tenke på. Og så er det jo veldig sånn, synes jeg, spennende, fordi det er så mange ting ved rekruttering som jeg mener ikke funker optimalt. Og da er det liksom både at man brenner seg ut som når man jobber med rekruttering, eller at man brenner ut kandidatmarkedet fordi man jobber feil med kandidatene. Så det er mange perspektiver som handler om rent rekrutteringsfeltet, hvor jeg tror bærekraftige perspektiver er veldig spennende da, å diskutere. Og da har vi jo fått med oss noen gjester da, som vi kan snakke med det her om. Hvem er det disse gjestene du har dratt inn i studio i dag, Ida? Nei, altså i dag har jeg jo tatt med et gammelt kjent fjes tilbake. Det begynner å bli noen år siden da, når jeg satt på studiebenken, men jeg hadde en veldig flink foreleser da, som het Sveinung Jørgensen. Så han har vi tatt med, og så vet jeg... Jeg bare lurte på hvor gammel jeg har blitt, var det jeg bare synes at jeg satt og tenkte på meg selv. Jeg svarer etter hvert veldig gammel. Veldig gammel. Ja, jeg ble litt redd for å tenke på det selv. Hadde rett ut av helsehuset for å være med oss i dag. Men det er bærekraftig. Ja, det er bærekraftig. Men så er det ikke bare Sveinung vi har fått med oss i dag, vi har også fått med oss en kar til. Ja, og det er jo Lars Jakob da, som jeg vet er en god kollega av Sveinung, og så jeg tror kanskje begge brenner like mye for bærekraft. Ja, og takk for å være her. Velkommen, og så må jeg si til dere to, da, dere skal få lov til å si noen ord om dere selv, fordi jeg må være ærlig og si at jeg er innmari spent på nå hvor det her tar veien, for jeg vet at dere er jo nestorer og innenfor akademia og dyktige på dette som handler om bærekraft. Kan ikke dere si litt mer? Dere jobber sammen, eller hva gjør dere? Veldig kort fortalt, så sitter vi sitter nå på Norges Handelshøyskole i Bergen, hvor vi leder sammen et senter som heter Center for Sustainable Business. Og der driver vi med forskning og undervisning og formidling i tett samarbeid med næringslivet på problemstillinger knyttet til bedrifter som prøver å bli både bærekraftige og lønnsomme samtidig. Og som alle som har vært i nærheten av en bedrift vet, så er det krevende nok bare å bli lønnsom. Men når du nå i tillegg skal være bærekraftig, så ja, møter en jo en del nye typer utfordringer, og det får vel implikasjoner for rekruttering også. Det høres så utrolig spennende ut, og veldig passende også egentlig til den podcasten her da. Hva er deres perspektiv? For nå har jo vi liksom drodlet litt høyt ved innledningen her, sånn hva vi tenker på. Fordi man kan jo angripe dette på så mange måter da. Når dere ble invitert av Ida, hva tenkte dere liksom? Hvorfor sa dere ja til det her? Jeg er jo glad i Ida da, det hjelper en start. Og så har vi jo en podcast selv som heter Bærekraftseventyr. Ja. Med en, tror jeg, 85 episoder som ligger ute, og som vi har laget over et par år, og så popper ut en podcast i uka der også, hvor vi får lov til å snakke med spennende folk om ting ikke vi kan, for å si det sånn. Jo, men sånn er det. Man lærer jo gjennom dette her, og blir invitert av å tenke litt sånn rekruttering inn i virksomheter. Jeg vet ikke om Lars Jakob sa det, men vi jobber jo veldig med forretningsmodellen og forretningsmodellinnovasjon. Ja. Vi jobber jo tett med bedrifter og har startet bedrifter selv, og sitter i styrer og har litt sånn investorposisjon gjennom i ulike settinger, så vi får jo lov til å være med inn og leke den der sandkassa, næringslivssandkassa på ulike måter. Og for oss så er jo bærekraft noe som på en måte gjennomsyrer, eller kan eller bør gjennomsyre forretningsmodellen. I gamle dager da vi begynte med dette her, så var jo kanskje bærekraft, samfunnsansvar. Hvis jeg skal få lov til å være litt spydig, så kunne du lage klasebombe med ene hånda, og så drev du et par skoler ned i Afrika med den andre. Og så veide de omtrent opp, ikke sant? Men over disse 20 årene vi har holdt på med dette her, så har vi sett at
kravet til det og forventningen at det skal ligge tett i kjernen av det virksomheten gjør. Skal du da lage klasebomber som i hvert fall sørger for at det er resirkulert materiale, og du bør kanskje ikke lage klasematerialer, ikke sant? Fordi at det sprenger av føtter og bein og hoder og armer på en, måte som ikke gangner, som på en måte ikke står i stil med oppdraget. Da. Så selv liksom, våpenbedrifter i dag har jo en eller annen form for bærekraftskrav til seg, og en forventning utenifra, fra folk som har lyst til å jobbe der, apropos rekruttering, fra investorer, fra myndigheter, og blir sett i korta på en annen måte om å begynne å innovere på ja, alt fra den type resirkulering i materialene som brukes, for plutselig krav om å ikke bruke bly i ammunisjon, for eksempel. Og helt ned til liksom, hvordan er dette brukes, og hvordan er dette her påvirker de områdene hvor ammunisjonen blir brukt, da, bare for å bruke et litt sånn grelt eksempel. Men dette griper jo inn i alt fra fotballklubber som vi studerer nøye, til sjømatindustrien som vi jobber veldig tett med, så ser vi at dette her går inn i kjernen av hva de holder på med. Det er jo ikke mange år, eller det er jo, altså, i dag så er det jo helt naturlig å snakke om hva man skal bruke fiskehoder til, som før var avkapp og kanskje ble kastet. Jo, da kan man putte noe enzymer i, så kan du få noen proteiner ut av dette her, og så kan det brukes i enten fiskefôr eller i næringsmidler, og så videre. Og det betyr at du må knytte bærekraftselementene inn i kjernen av det den enkelte virksomheten gjør, og det er jo vårt perspektiv på dette. Hvordan kan man da innovere forretninger sånn at man blir bærekraftig gjennom alt sammen, samtidig som Lars Jakob sier at man er lønnsom. Så dette har jo selvfølgelig konsekvenser for rekrutteringen på i alle dimensjoner, ikke lenger bare bærekraftsansvarlig, men det griper jo inn i så mange jobber i virksomhetene. Ja, og så er det sånn, hvis jeg hørte deg rett i sted, eller hørte dere rett, så jobber dere da i noe som heter Center for Sustainable Businesses. Og da vil jeg jo tro at, altså, når man snakker om sustainable business, da må man jo ha folk da, fordi de fleste businesser har jo folk, og det må jo være noen perspektiver inn der også, hvor dette kommer inn som relevant, tenker jeg. Absolutt, og det har skjedd utrolig mye på deg, cirka 20 år da vi har jobbet sammen på disse problemstillingene her, og jeg pleier ofte å dra en anekdote, jeg pleier å anonymisere den, fordi vedkommende skal få lov til å være anonym, men det er 15 års tid siden jeg fikk en telefon fra direktøren i et kjent og kjært norsk selskap som fortalte at han hadde bestemt seg for å lyse ut stilling som, jeg lurer på om det den gangen fortsatt heter samfunnsansvarsansvarlig, jeg tror det var før jeg snakket om bærekraftsansvarlig, og så sa han: Men du, jeg må være helt ærlig, jeg ringer deg for å spørre, hva er det denne personen skal gjøre? Hva er det han skal gjøre? Men det synes jeg illustrerer noe som er helt fair, nemlig at i en periode så var det sånn at bedriftene begynte å skjønne, vi trenger noen som tar seg av disse greiene her, og vi vet ikke helt hva det er, og vi vet ikke helt hva stillingsbeskrivelsen engang skal beskrive av type oppgave, og langt mindre hvordan dette her skal puttes inn som et puslespill i det som er vår organisasjon. Og så har jo, på en måte hvis jeg spoler frem da i 2-10 årene siden det her da, eller 15 årene kanskje siden det her, så har jo dette endret seg dramatisk, fordi at nå finnes disse stillingene, det finnes mange av dem, bedriftene har dem, og bedriftene har klart å putte dem inn i puslespillet på en vellykka måte, slik at de som nå har for eksempel en bærekraftsansvarsstilling sitter altså tett på kjernefunksjoner i virksomheten, og liksom det har blitt noe som funker. Men det er jo en helt fair greie vi har gått gjennom, det er en prosess hvor ja, en visste at disse kravene kom, en visste at en trengte noen til å ha et slags ansvar for deg, men en visste ikke helt hvordan dette her kom til å se ut. Så det har jo vært en sånn nesten dramatisk voksenopplæringsprosess som kanskje kan minne litt om det som vi har sett på digitalisering også, ikke sant? Over tid. Hvor nå dette her er ikke bare en selvsagt del av jobben for deg som har dette ansvaret, men det begynner jo også å bli en selvsagt del av jobben for veldig mange andre i virksomheten som kan ha ledelsesansvar for helt andre områder, men hvor bærekraft da også griper inn i det jeg skal drive med. Ja, og da må jeg spørre deg da, fordi nå var vi jo veldig kjappe da, vi hoppet liksom rett over og innledde og snakket om deg, så folk får gå på Meyer Haugens nettsider og lese om deg for å bli kjent med deg, men det som i hvert fall er tilfellet, det er at åpenbart så har du studert med Sveinung, og så har du jobbet med rekruttering i mange år. Har du sett denne endringen som de snakker om? Har du merket at det er liksom et forskjellig perspektiv på ting nå versus før? Man begynner jo å merke at det kommer en del nye stillinger da. Hvis man ser på trender blant unge for eksempel, så tror jeg type roller med bærekraft står utrolig høyt. Jeg tror også, opplever også at høyskole og universiteter også har enda mer fokus på det i utdannelsen sin. Så det virker som at det kommer litt nye roller da. Akkurat som for eksempel hvis man tenker inn mot IT som jeg har jobbet mye med da. Hvor det plutselig dukker opp nye roller, nye teknologier, skyreiser og så videre, så føler jeg også at kanskje det samme skjer innenfor bærekraft, at
det kanskje kommer flere stillinger der som vi ikke helt vet om enda. Ja, men la oss spørre disse to nå, som tross alt akademikere, de sikkert gode på definisjoner. Jeg ser de smiler her nå, så nå gleder de seg. Hvis vi skal prøve å dra på en definisjon på begrepet bærekraft, da, hva, liksom, hva betyr det? Jeg kunne tenke meg å ta det et tak videre. Jeg kan jo begynne med bærekraft, ikke sant? Som handler om et eller annet sånn Brundtland-aktig med å og ivareta dagens, eller møte dagens behov uten å frata fremtidens, altså folk i fremtiden muligheten til å møte sine behov, uten bærekraft i det breie. Men det, for oss er det naturlig å ta det videre kanskje til bærekraftig verdiskaping, altså det som bedrifter skal holde på med, da. Hvordan skaper verdi på måter som er forenlig med bærekraft. Og da det en definisjon, jeg husker ikke en ord for ord, men sånn roughly, det handler jo om å ivareta både risikoer og muligheter knyttet til økonomiske, samfunnsmessige og miljømessige dimensjoner av bedriftene sin virksomhet. Så du skal altså gå fra en verden hvor det var mer enn nok å bare tenke på denne finansielle bunnlinjen. Det var, til at vi kom til sånn tredelt bunnlinje. Men så ikke bare det, men vi er også kommet til en verden hvor vi både skal tenke på dette her i et sånt risikoperspektiv, som vi kanskje har gjort lenge. Det kan være omdømmerisiko, det kan være bryte vi ned tilliten vår, blir kundene våre sint og boykottes, for de ser at det jobber liksom barn i leverandørkjeden til klærne vi produserer langt vekk fra der vi selger deg. Det der risikoperspektivet har vært der ganske lenge, helt tilbake til den samfunnsansvarsepoken, liksom. Ja. Men i tillegg da, så er det litt andre ord jeg brukte, nemlig det med muligheter. Og i et forretningsutviklingsperspektiv, et innovasjonsperspektiv, så er jo det blitt veldig, veldig viktig. Altså det med å også tenke, ok, hvordan kan vi rigge vår forretningsmodell i dag, enten det handler om små kursendringer eller større radikale kursendringer, for å utnytte muligheten som ligger i å være med på å løse disse bærekraftsutfordringene som for eksempel de 17 bærekraftsmålene til FN representerer. For det er jo klart at på en måte kan du tenke på det som en av de største forretningsmulighetene i vår tid, å være med og løse disse presserende utfordringene, enten det er knyttet til grønn energi, eller det er knyttet til å kvitte oss med slaveri og barnearbeid i leverandørkjede, eller liksom hva noe en slags sosial eller miljømessig problemstilling du er opptatt av da. Så ligger det også store forretningsmuligheter der. Men for å gå tilbake til utgangspunktet for samtalen, at det vil da kreve kompetanse hos folka som skal gjøre disse kursendringene på å forstå hvordan er det vi skal endre oss? Hva slags fotavtrykk er det vi skal forbedre? Hva er det dette vil bety for måten forretningsmodellen vår vil måtte endre seg fremover? Ja, jeg har lyst til å jeg ser du kanskje hadde lyst til å si noe du har sagt, men jeg må bare spørre. Dere nevnte, eller du nevnte nå, den triple bunnlinja, eller det var kanskje ikke det ordet du brukte, men vi jobber med en triple bunnlinje i vårt selskap i hvert fall, og da har vi da stjerten, stolen with pride fra andre, people, planet, profit. Og så har vi våre vinklinger på hva det men for oss handler det om at vi må tjene penger som en bedrift for å overleve som bedrift. Og så har vi også lyst til å gjøre verden litt bedre. Der kommer planet-dimensjonen inn. Og det kan være gjennom pro bono-prosjekter eller innovasjon som gjør at andre også lettere får til å jobbe bra med rekruttering. Og så tror vi veldig sterkt på at hvis vi lykkes med å ta vare på folka, så vil dette liksom gå rundt av seg selv da. Men vi trenger penger for å kunne drive innovasjon. Vi trenger penger for å kunne drive pro bono. Sånn at disse tre henger veldig tett sammen da. Er det den triple bunnlinja du snakket om når du snakket om at det ikke bare er penger lenger? Absolutt, fordi at du kan tenke på det fra, hvis vi tar dere sitt perspektiv da, det er jo et interessant utgangspunkt, det er dere skal hjelpe virksomheter å få rett folk inn. Ja? Og da kan det være en sosial eller samfunnsmessig bunnlinje der, som kan være knyttet til for eksempel inkludering. Kanskje dere kan hjelpe det å få enten det er underrepresenterte grupper, eller det er personer som på ulike måter er dårligere stilt, kanskje kan få til en god match der. Ja, det vil være et eksempel på et positivt sosialt fotavtrykk dere vil ha. Og hvis dere kan hjelpe, dere har jo en interessant sånn indirekte miljømessig fotavtrykk, ikke sant? Fordi hvis dere kan hjelpe de bedriftene som per i dag er brune til å bli grønnere ved å hjelpe deg å ansette folk som kan vride av sin forretningsmodell i en grønnere retning, så vil jeg tenke på det som en rekrutteringsaktørs indirekte, positive, miljømessige fotavtrykk. Så på samme måte som vi som en handelshøyskole antageligvis har vårt største fotavtrykk indirekte gjennom hva er det folka vi utdannet går ut og gjør i næringslivet etterpå. Det er vårt største fotavtrykk, ikke hvorvidt vi kilde sorterer inne på lunsjrommet eller kutter en flyreise i året. Liksom. Det er ikke der det primære fotavtrykket til en handelshøyskole er. Og jeg ville tenke på det på samme måte at det primære fotavtrykket, både miljømessig og samfunnsmessig for en aktør som jobber med rekruttering, ikke går på liksom hva som skjer på kontoret dere, men hva som skjer
i liksom det fotavtrykket dere legger på kundene dere ved å hjelpe dem å finne de rette folka som kan snu deres sin skute i en grønnere og mer rettferdig retning. Ja. Ida, hadde du et spørsmål eller kommentar i stedet? Jeg synes jo det her er veldig spennende, så det er vanskelig å sitte tilbake i stolen. Men jeg tenkte på, for dere er jo mye på innsiden hos større selskaper og ulike bransjer, for det når dere da snakker om det med bærekraft og innovasjon og veien fremover, hvor ofte blir rekruttering nevnt da, eller når er det man legger man vekt og trykk på kompetanse og nye ressurser og hvordan man skal legge en plan der? Man kan jo drømme om da om at i den triple bunnlinjen til en bedrift, så vil man med en gang man ser man begynner å selge, kall det et bærekraftig produkt, så vil flere kunder kjøpe dette produktet til en høyere pris. Ikke sant? Så det er på en måte drømmen. Men så er det jo mange bedrifter som ser at den drømmen, den er ikke så lett å realisere. Det er ikke nødvendigvis sånn at kunder kjøper dyrere ting, selv om de er produsert mer ansvarlig i verdikjedene, klær for eksempel. Så da begynner de ofte å lete etter andre type ressurser som kan gjøre dem bedre på et eller annet vis. Redusere kostnader eller øke inntekter, redusere risiko, forbedre omdømme på andre måter. Og da er jo det å hente inn kompetanse, få tak i folk som ellers du ikke ville fått tak i. Og jeg tror det er en del bedrifter, og vi har jo et kurs, et masteremne på NHH, som er et av de største kursene nå. Det begynte jo som en litt sånn sær greie med noen i et lite klasserom. Og i dag så har vi 500 studenter i året, og vi har delt i to fordi at det er så populært. Og vi har en kø på døra her, og vi kunne sitte og veilede masteroppgaver på dette hele tiden. For det er jo dette her folk har lyst til å jobbe med etterpå. Så hva heter kurset? Det heter Sustainable Business Models, altså bærekraftige forretningsmodeller, og det er knyttet til innovasjon, det er knyttet til sirkulær økonomi. Vi har begynt etter hvert å snakke mer om rapportering, fordi at det har kommet frem. Vi ser mer og mer på hva som rører seg av regelendringer, EUs taksonomi, i Norge, åpenhetsloven. Altså, dette her kommer inn på så mange vis, og våre studenter etterpå, de kommer jo og sier, vet du hva, dette er å endre perspektivet vårt på hva økonomi er, hva bedriftsøkonomi er, og så skriver de mailer tilbake, eller er med på vår, vi har en stor sånn Facebook-lukka gruppe med, tror jeg, 1500 medlemmer der, for de vil ikke gå ut etter at de er ferdig på kurset, hvor de da legger inn meldinger om at jo, forresten, jeg ante jo ikke at jeg skulle ende opp i Italia for et skomerke med å jobbe med sånn og sånn og slik knyttet til det og det. Så jeg tenker, dere der inne i rekruttering, ja, for å svare direkte på spørsmålet ditt, Ida, ja, det kommer oftere og oftere opp. For det å få tak i kompetente unge folk, og ikke kunne på en måte vise at vår virksomhet jobber i det minste for å bevege oss i mer bærekraftig retning, enten det handler om ansvarssiden, som Lars Jakob var inne på, eller mulighetssiden. Det å kunne se, altså jobbe innovativt med produktene, med prosessene, med samarbeidspartnere, med livet både før og etter for et produkt. Altså hvordan vi kan tenke da sirkulære løsninger på deling av produkter i business-to-business-markedet, på shipping, sånn at en kran på et skip ikke bare blir bruk og kast, men at denne kanskje kan til og med leases ut til rederiselskapet, og man kan pakke inn ekstra tjenester rundt dette her, sånn at man. Så dette her er så kjernen av virksomheten, og da altså det å få tak i disse menneskene i konkurranse med andre, det er noe som blir veldig viktig, og det er en måte da om ikke redusere kostnadene for virksomheten. Det kan jo være dyre folk å få tak i dette her også, men da få tak i de folka som forplikter seg til virksomheten over tid, som er villige til å ta videreutdanning, som er villige til å være med på innovasjonsreiser i selskapet. Så dette er kjempeviktig. Da må jeg spørre, fordi jeg synes dere sitter jo på så mye kunnskap, så vi må bruke tiden godt her nå til å kna ut mest mulig. Dere brukte et begrep i sted, eller jeg tror det var deg, Lars Jakob, som snakket om, du brukte begrepet brun og grønn. Du snakker om å bli mer grønn, være mer brun, og så videre. Og da blir mitt spørsmål til dere, og så er det ikke sikkert dere kan svare på sparket, men det har jeg lyst til å prøve. Rekrutteringsmarkedet i dag, da. Er det brunt, eller er det grønt? Ja, det er veldig interessant. Jeg tror spørs litt hvor en retter blikket hen. Altså, jeg tror i alle fall at her blåser, kall det en grønn vind over rekrutteringsmarkedet, i den forstand at, for Sveinung var inne på nå, litt sånn tilbudssida, hvis du tenker på liksom arbeidstakere, og spesifikt liksom fremtidens arbeidstakere, de som kommer ut av våre type institusjoner. Ja, de har, som Sveinung sier,
et veldig sånn uttalt ønske om å jobbe for virksomheter som gjør mer av disse greiene her. Og når vi snakker, vi jo i kontakt med bedriften, så kommer det her og har sånne presentasjoner og sånne karrieredager og greier. Og flere av dem, og kanskje spesielt for det vi vil tenke på som kaller litt brunere industrier, da gir jo uttrykk for det som Sveinung sier, at oi, for å tiltrekke oss disse folka her, så må vi markedsføre oss på en litt annen måte enn før. Det er ikke de samme spørsmålene de stiller, det er ikke samme de etterpå. Men så er det en side til ved dette, og det er... Det er jo det med liksom, hva med virksomheten som ser at vi enten må gjøre noe med vår eksisterende arbeidsstokk, altså kall det oppgradere, kompetanseheve der, eller altså, dels en kombinasjon av det og det å tiltrekke seg virksomheter. Og vi er jo også tungt inne i eksekutivundervisningsmarkedet, hvor vi har blant annet en eksekutiv masterprogram som heter Sustainable Business Strategy. Og der får jo vi da sendt tilbake igjen folk som har ledererfaring, det er helt opp på CEO og CFO-nivå. Altså det er liksom ledere i norsk næringsliv som kommer tilbake igjen til skolebenken, fordi de ser at okay, vi trenger mer av denne innsikten i hvordan jobbe med å gjøre våre virksomheter grønnere. Ja. Mm. Og på den måten tror jeg jo at det blåser en litt sånn grønn vind over hele kallet rekrutteringsområdet, på den måten at bedriftene sine egne selvopplevde kompetansebehov går mer i denne retningen, og at en da dels holder på med en fornying av den stallen en allerede har, kompetanseheve deg, og da blander med, som Sveinung var inne på, å finne disse unge, friske folkene som skal komme inn og være med på andre virksomheten og ruste den for fremtiden. Ikke sant? Jeg noterer. Ja. Jeg synes jo det er veldig snilt da, Lars Jakob, at du kalte litt, kan du kalle litt sånn frisk bris da, over rekrutteringsmarkedet. Men det vi liksom har snakket litt om er liksom, for det er jo viktig at rekrutterer ikke blir for pushy. Det er viktig at kandidatene er litt på, og det er viktig at selskapene på en måte forankrer og bygger strategier da, for det vi opplever innenfor noen type stillinger at vi nesten kaller at kandidatene ghoster seg selv vekk fra LinkedIn, sånn at man nesten får tap av kompetanse. Så, liksom, hvordan tenker dere at det ligger litt opp til alle, både tenke utdanningsetater, selskaper og mennesker, liksom folk flest på en måte? Kan jeg bare kommentere på en ting på det når du sier det med, når Ida sier det med ghoster seg selv vekk da? Så, for da vi litt over på det med mener mer som om vi brune eller grønne da, som i måten vi jobber på, så tror jeg som tradisjonelt sett, hvis du ser på noen av delene av markedet, sånn som IT da, som Ida jobber masse med, og jeg har jobbet masse med, så er det et marked hvor, hvis vi svartmaler det litt da, rekrutteringsselskapene har drevet rovdrift på kandidatene, alle vil ha de samme hodene, det er alt for få av dem. Og da er løsningen enten å markedsføre hardere, mer, rope høyere, eller å bruke sånne som oss til å kontakte flest mulig og pushe og prøve å tilby. Ikke sant? Så en IT-kandidat får liksom masse henvendelser hver dag, som vil du ha ny jobb, ny lønn, mer penger, og så videre. Og så ender det opp med at, som Ida sier, at de ghoster oss for å slippe støyen i markedet. Så dere forhandler ofte litt for populære fotballspillere, dere? Det kan du godt si, kanskje. Men det hvor mange agenter orker du ha på tribunen til hver tid, og hvor mange henvendelser? Så når dere stiller noen av disse spørsmålene rundt deres rolle opp i dette her, og være en, kall en bærekraftig aktør, så handler det også om å ikke være for pushy, det å gi folk respekt i de stillingene de har, ikke føre til at folk hopper fra tue til tue, altså fra jobb til jobb, men at de også finner de riktige stedene, på de riktige stedene. Skjønner jeg det riktig da? Ja, helt riktig. Og litt av utfordringen har jo vært, hvis du ser på rekrutteringsmarkedet, og det er egentlig grunnlaget for vårt selskap som helhet, det er det at vi har hatt et marked hvor det har vært en enorm skjevhet, da, hvor arbeidsgiver har sittet med all makten, og får all informasjon om kandidaten, kan selektere ut, kan teste, kan måle, kan veie, kan finne ut er du god nok eller ikke, og så skal jeg bestemme om det er riktig. Mens realiteten er at det bør jo være riktig for begge parter. Det bør være en balansert avgjørelse som en datingprosess hvor man velger å bli kjærester begge parter, ikke sant? Men i stedet så blir datingprosessen her at vi skal date, men jeg skal få all infoen og jeg skal ta valget. Sånn at det er veldig skjevt da. Og det bærer litt sånn måten vi har jobbet på, bærer preg av det, og det mener vi trengs å utfordres da, på et perspektiv. Jeg tror det to sider ved dette her, sånn, bare på stående fot. Det har ikke jeg tenkt så mye over før, men jeg er jo, og Sveinung, like så ofte referanse for våre tidligere studenter, som ofte jobber med disse greiene her, ikke sant? Og de er unge og flinke og ambisjøse. Og på dette området her, nettopp fordi at etterspørselen er så stor nå etter de folkene som er gode på bærekraft,
så ser vi jo at de ganske hyppig blir, de får agenter på tribunen da, for å fortsette fotballmetaforene. Det kommer selskap og ønsker å plukke dem. Og vi har jo diskutert litt grann, Sveinung, er det noen av disse, ja, og de spør oss også når de ringer oss, våre tidligere studenter, så sier de, jeg har fått et tilbud om å bli bærekraftsjef i selskap X, og nå har jeg jo jobbet her i denne stillingen med bærekraft i selskap Y i 1,5 år, er det for tidlig å skifte, burde jeg skifte nå eller ikke, burde jeg vente, ja? Og det er jo et veldig viktig spørsmål både for kandidaten sin del, altså når er det riktig å endre, men et annet spørsmål er jo sånn fra bedriftene sitt ståsted, når jeg nå skal forsøke å bygge opp bærekraftsmuskelen, da, så tror jeg det er mange bedrifter som opplever at oi shit, mange av disse unge, flinke folkene som kommer inn og jobber i bærekraftsavdelingene våre, de går raskt videre, og de blir kjapt headhunter av Big Four, konsulentselskaper. Mange av dem blir jo konsulenter. Det er en liten sånn hjertesukk, det blir feil ord. Men vi er litt bekymret for at mange går inn i disse typene bærekraftsansvarsstillinger, og så ser de at shit, dette greien her, det er ganske vanskelig. Det er ganske krevende. Du møter ganske mye motstand av etablerte ledere i virksomheten som er redde for at det skal koste for mye, at det ikke skal føre til noe og alt sånt. Og da kan det nok for mange være fristende å heller bare liksom hoppe av og bli, og ikke at det er noe galt å hoppe av og bli konsulent, det er ikke poenget. Men jeg ønsker meg at ikke alle sammen gjør det, men at en del av dem blir der i disse store virksomhetene i industri, i logistikk, mobilitet, liksom de store bedriftene som trenger å vri seg mot grønnere forretningsmodeller, og da trenger at noen orker å stå i den der tøffe jobben med å skulle lede gjennom det. Jeg hiver meg på, ja, fordi jeg tenker litt på deres forretningsmodell, ja. For det var det vi begynte samtalen med, altså den enkelte bedriftsforretningsmodell, og utenfor det så er det noen skyggesider, noen negative konsekvenser, og så er det noen solsider, noen positive konsekvenser, og for dere da, å analysere dere selv, hva er det dere tilbyr til hvem? Til bedriftene dere jobber med, og til de kandidatene som dere jobber med, og hvordan er det dere da leverer på det verdiløftet, og ut fra det er det noen positive eller negative sidevirkninger per i dag, og hvordan kan det vris da, både for dere som bedrift og for dere som bransje, hvilke type innovative grep, for eksempel et sånt relasjonsgrep, hvordan bli tettere på de bedriftene dere jobber med, så dere har mer relasjoner der, hvordan finne måter å bli tettere på å lage gode liv for de som skal være arbeidstakere i den ene eller den andre bedriften. Og på den måten på en måte øke den solsiden deres. Da. Hvordan kan dere være en god partner? Og vi har snakket mye, jeg og Lars Jakob, og vi tenner jo raskt på det å tenke bærekraft inn i disse bedriftene der de jobber, mens jeg hører på dere at dere tenker litt rundt deres egen virksomhet og egen bransje, og hvordan er det dere kan da gjøre det, og der vi har jo øvelser om vi kan hive opp Carlsberg på veggen til studenter, og så ok, hva er de negative sidevirkningene her per i dag, hva er de positive, og det er mange positive, og det er flere negative, ok, gitt det, hvordan kan disse ta, kan vi da massere forretningsmodellen og tenke hvordan er det vi kan redusere da alkoholforbruk under, blant de som er under 18 år, ikke sant, eller hvordan er det man kan jobbe med litt bedre verdikjeder, sånn at når man kanskje produserer en alkohol som drikkes i et kontinent langt unna, at kanskje også at ressursene hentes fra det området, arbeidsplasser lages der for eksempel, ikke sant? Bare for å drodle litt rundt det der. Og for dere så blir det jo litt samme øvelse da. Hvem skal dere være? Hva skal det være deres verdiløfte til deres kunder, bedrifter, deres kunder som er da de dere skal rekruttere? Og det bredere laget av samfunnet, hvis dere har lyst til å ta på dere en rolle da knyttet til diversifisering og gjøre at flere med ulike typer kulturelle, faglige bakgrunnen for arbeid i virksomheter hvor det har vært blendet litt frem til nå, for eksempel. Og det var et av de perspektivene du hadde med inn også, Ida, dette som handlet om liksom være bedre på mangfold og den biten der. Ja, for jeg tenker jo blant annet at man snakker jo veldig mye om liksom inkludering og mangfold og minoritetsgrupper og hvordan man skal få alle inn i næringslivet, men er liksom bærekraftig rekruttering, kunne det vært en fellesnevner eller en paraply for alle disse ulike utfordringene som vi har i jobben med, da? Det er jo ikke veldig interessant. Det kan være at det er det vi må, at vi kanskje må bruke de gutta her til å klare å definere om dette er definisjonen av bærekraftig rekruttering, fordi det trengs kanskje. Jeg tror det er mange ting man kan liksom bakke inn i den definisjonen, altså. Det tror jeg.
Jeg ser også litt, sånn, litt grann på klokka nå, og tenker at vi nødt til å gå inn for en landing. Det kan godt hende at vi nødt til å spørre pent om dere har lyst til å komme tilbake, altså, og ta en ny prat når vi har begynner å drådle fram noen nye tanker rundt, rundt bærekraft innenfor rekrutteringsfeltet. Men før vi runder helt av her nå, Ida, vi har noen sånne faste spørsmål som vi pleier å ta på tampen. Det har vi, vet du, Sverre, og jeg litt spent på å høre da. Nå vet jeg ikke hvordan dere har kjent på rekrutteringsprosesser og så videre, Sveinung og Lars-Jakob, men har dere en type rekrutteringsopplevelse som tenker, kanskje er det noe sånn, eller kjenner at det er noe av det verste dere har vært med på? Jeg må innrømme at jeg har ghosta en del opp igjennom meg, altså jeg blir alltid overrasket hvis folk prøver å få meg inn i en ordentlig jobb. Altså jeg prøver å få en ordentlig jobb, selv om vi driver med mye ordentlige ting også. Men det hender jo at sånne stakkars rekrutteringsbyråer skal ha meg til å ha sånne ledende akademiske stillinger på større institusjoner. Og jeg bare spør, vet du hva jeg gjør til hverdags? Vet du hvor bra jeg har det? Altså sånn, med den forskningen, undervisningen og de prosjektene jeg har, liksom. Jeg tror du skal bli dekan. Stakkars folk. Altså, men vi trenger jo dekaner. Vi trenger folk som kan ta rektorjobbene, dekanjobbene, og jeg veldig, veldig glad for å ha kollegaer der. Men jeg tenker på den rekrutteren som ringer meg og prøver å få meg inn i en sånn stilling, må kjenne meg fryktelig dårlig. Så jeg spør alltid tilbake, liksom, ja, får jeg 5 millioner kroner i året for det, spør jeg da. Altså sånn, ja. Og kan jeg få 5 millioner kroner i året og gjøre hva jeg vil, pleier jeg å si da. Og det er jo alltid svaret nei, og da sier jeg nei, men da tror jeg fortsetter der jeg er, for der har jeg det så jækla bra, at det får du meg ikke ut. Du svarer da, Sveinung. Ja, jeg svarer, men etter hvert så ghoster noen. Men altså, hvis det er noen der som trenger en spiss til et fotballag, da ghost jeg ikke, altså da er jeg veldig åpen. En spiss? For alle lag, eller? Vi snakket om fotball i sted, jeg ghoster ingen fotballagenter, for å si det sånn. Det er til gode å få noen forespørsler. Men sikter du på England, eller sikter du på Norge da, eller? Jeg er fornøyd med 4. divisjon opp, jeg bare de betaler godt. Hva med deg, Lars-Jakob? Ja, nei, det er nok ganske likt altså, også den begredelige fotballkarrieren, som jeg måtte nok sikte lavere enn 4. divisjon. Men jeg er nok enda verre på ghosting enn Sveinung, for jeg vet ikke en gang om jeg tar meg den telefonen, men jeg prøver å unngå de samme stillingene som Sveinung prøver å unngå. Lars-Jakob ble i sin tid rekruttert til å sitte i styret i Vinmonopolet. Og det er en veldig spesiell ordning at hvis du har vært årets kunde på rad x antall år, så får du den posisjonen, og den posisjonen den holder han godt på, altså den gir ikke plass. Der sa jeg ja. Men Sverre, da skjønner jeg at jeg hadde ganske flaks da, når vi fikk med begge to i hvert fall et møte med to rekrutterere i dag. Ja, det var veldig, veldig godt jobba. Dette er jo et skjult spill for å få det inn i nye jobber, det vet jeg ikke enda, men det... Men vi har jo et spørsmål til Sverre. Yes. Og det er jo... hvis dere skulle tenkt på et tema som vi burde tatt på oss videre til en ny podcast, har dere noen tips eller tanker om hva vi burde tatt opp der? Ja, nå kan det hende at dette er så åpenbart at dere allerede har en episode om det, og da må dere tilgi meg, eller kanskje dere har allerede planlagt å spille inn. Men det er klart, det skjer jo veldig mye på den kunstig intelligensfronten om dagen, og jeg og Sveinung følger det med veldig stor interesse. Og vi er jo som folk som driver med både utdanning og opptatt av hvordan det vil endre jobbene våre i fremtiden. Hvordan det vil endre kravene til kompetanse. Hva er det jeg skal fortelle mine døtre på 11 og 14 at de bør sørge for å bli ekstra flinke på? Og hvilke ting er det disse her verktøyene her vil ordne for deg, så de ikke trenger å bli så flinke på? Jeg tror jo den veldig, veldig kjappe utviklingen vi har sett på enten ChatGPT eller andre, bare de siste månedene. Det er jo åpenbart ting i veldig høy hastighet og i veldig stor grad. Det er 2023 året hvor AI blir allemannseie. Så det ligger faktisk på planen. Vi driver og ser på hvem vi skal ha med inn i en episode for å diskutere nettopp den tematikken. Så det synes vi også er fryktelig spennende. Og allerede begynt å bruke de egne prosessene. Og det skal jeg love dere at jeg har kandidaten deres begynt å gjøre også, som skal levere eksamener. Og vi som skal sitte på andre siden og prøve å gi karakterer på det, vi gleder oss til AI-ene kan ta over den jobben også. Nei, men jeg mener... Det hørte jeg på påskefjellet, faktisk. Dette tenker jeg er jo en kjempeutfordring for utdanningssektoren, som krever noe mer enn bare å finne ut hvordan du kan avsløre en svindler. Du trenger å tenke helt nytt om hvordan man skal tilegne seg kunnskap og teste og verifisere kunnskap. Det er jo det handler om. For noen år siden så regner man at det var en del kollegaer som reagerte når man begynte å beregne nåverdien av virksomheter, kontantstrømanalyse med Excel.
Det var jo så mye bedre da de satt med papir og fylte. For det var så mye tettere, og jeg regner med at de var mye tettere på bedriftene. De kjente på tallene på en helt annen måte, og de kjente analysene på en helt annen måte. Men i dag så bruker man jo da selvfølgelig Excel, og har gjort det lenge, og kan lage vissetninger og på en måte programmere og få ut veldig mye mer på veldig mye kortere tid. Så det er også etter hvert for oss å lære oss dette her som verktøy. Men vi er jo ikke der enda. Vi skjønner jo ikke helt hva dette her betyr. Hvordan skal man legge opp en eksamen? Hvordan skal man vurdere kvalitet på det som leveres? Ja, hva blir kunnskap? Hva er kunnskap i dag, og hva blir det fremover? Og hvordan bruke disse verktøyene inn? Så det tenker jeg ikke bare tema for en episode, det er jo tema for rekrutteringsrådet. Det er veldig, veldig spennende tema, faktisk. Vet du hva? Tusen takk både Sveinung og Lars Jakob for at dere stilte opp til denne praten. Selv takk. Ida, vi skal gå inn da for en landing. Hvis du tenker over nå samtalen vi har hatt med disse to smarte herremennene fra NHH, hva er din har du noen takeaways som du tenker du tar med deg videre? Jeg tenker, Sveinung nevnte jo det med at man kanskje må bygge de gode relasjonene for å kanskje bli enda bedre kjent med kundene, sånn i forhold til rekruttering, og kanskje det da blir lettere å utfordre de også, med tanke på mangfold og inkludering av ulike typer kandidater. Kjempespennende. Og så tenker jeg også at det er noe som må defineres videre. Jeg tror det er et viktig tema, men som er litt sånn løst og fast i forhold til hva vi jobber med. Jeg er helt, helt enig. Jeg synes det er superspennende. Og det er også interessant å se på. Altså jeg tror det er veldig mange andre ting da. Man kan ta liksom, og lære fra dette feltet. Hvis du ser på sånn som sirkulær økonomi, da, som jeg egentlig ikke helt tror jeg har forstått eller vet hva er, men det å tenke i retning av gjenbruk av kandidater da, i forhold til bruk av kast. Og jeg tror det er mange, mange spennende ting som vi kan utforske videre. Og ikke minst, å finne en definisjon på hva er egentlig bærekraftig rekruttering. Du har lyttet til Rekrutteringsrådet av Meyer Haugen. Vi produserer også topplederpodcasten og stillingspodcaster. Har du forslag til gjester eller tema vi bør snakke om, gå inn på vår Facebook-side Meyer Haugen.